Fluesopp. Fluesopp i den familien som inneholder noen av de giftigste soppene i verden. Det finnes faktisk 25 arter av fluesopp i Norge. Noen av dem rød, grønn og brun fluesopp. Felles med alle fluesopper at de har hvite sporer. Rød fluesopp. Den røde fluesoppen veldig giftig. Den røde fluesoppen kan bli fra 6 til 15 cm bred og 8 til 20 cm høy. Den vanlig i hele landet. Grønn fluesopp. Grønn fluesopp dødelig giftig og faktisk en av de giftigste soppene i Norge. Den grønne fluesoppen har en olivengrønn hatt som 5 til 15 cm. Brun fluesopp. Brun fluesopp veldig giftig. Fargen litt brungulaktig, og soppen kan du finne i barskog i deler av landet. Soppen kan du se på høsten.